Skal vi snakke om målenøyaktighet, gjeldende siffre og avrunding. Og det handler om rutiner, sånn, la oss si vitenskapelige rutiner, som er viktige når vi skal oppgi svar på oppgaver. Når vi får tall så med kanskje mange desimaler, så må vi vite hvordan vi skal runde det av. Og før jeg snakker om avrunding og sånt, så må jeg begynne med det med målenøyaktighet. Altså hvis jeg teller antall personer i et rom, så er det, la oss si, 11 personer, det er helt nøyaktig. Men hvis jeg måler bredden på det rommet, så bruker jeg for eksempel en tomstokk, som forhåpentligvis er litt rettere enn det her, sånn, en tomstokk, og så måler jeg. Så ser jeg, så er det 0 her, og så måler jeg for eksempel 181 centimeter, og så ser jeg også antall millimeter, så la oss si 181,3. Og da betyr det, hvis jeg zoomer litt inn her, så betyr det at jeg har 181, og så har jeg 182. Og så har jeg her 181,5. Og så har jeg 1,1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Så 181,3, det betyr at jeg ser at bredden på rommet er nærmest 181,3. Og da ser jeg kanskje til og med om den er mellom 181,3 og 181,4, eller i alle fall så er den imellom 181,2 og 181,4. Så hvis jeg kaller B bredden på rommet, så kan jeg si at 181,2 er mindre enn den bredden, og bredden er mindre, altså bredden er et sted mellom 181,2 og 181,4. Så hvis jeg blir spurt, så sier jeg at svaret B er lik 181,3. Men på grunn av at jeg har målt, så oppnår det en unøyaktighet. Jeg kan ikke måle helt nøyaktig hva som er. Selv om jeg kunne gått ned på millimeter og mikrometer, så hadde jeg fortsatt bare målt på mikrometernivå, hvis jeg hadde tenkt en tomstokk som jeg kunne se mikrometer på. Så det er begrenset hvor nøyaktig vi kan gi et måltall. Så da har jeg i dette tilfellet 181,3. Og da sier jeg at jeg har 4 gjeldende siffre. Det forteller meg om hvor nøyaktig jeg egentlig har målt. Og da kan jeg ta et eksempel og vise hvordan det spiller inn. Hvis jeg har en bil som kjører i 65 km i timen, og så skal jeg regne det om til. Så først så kan vi se at, ok, 65 km i timen. Så da har jeg altså, det vil si, hvis jeg gjør at vi har 2 gjeldende siffre. Så når jeg sier, altså når jeg tenker som en fysiker, hvis jeg sier at farta er 65 km i timen, jeg spør en annen person som har målt, og som sier farta er 65 km i timen. Da tolker jeg det som at måleinstrumentet til den personen ga ikke bedre nøyaktighet enn det. Så det betyr egentlig at farta er et sted mellom 64 og 66 km i timen. Sånn at 65 er ikke en nøyaktig verdi, det er egentlig, la oss si, en avrunding. Og når jeg da skal regne ut, la oss si at jeg skal regne det om til meter per sekund, for å regne om fra kilometer i timen til meter per sekund, så deler man på 3,6. Og da, når jeg tar det på kalkulator, altså 65 delt på 3,6, så får jeg 18,05555 og så videre.
18,05555, og så videre. Og kalkulatoren kan bare vise et visst antall tall, så den er et visst antall siffer. Så det, på det siste siffret så runder det av. Men egentlig så er det uendelig mange femmer da. Og det gir ikke mening. Altså hvis jeg hadde nå gitt svaret og sagt at det var, la oss si for eksempel 5, 0, 5, 5, 5, 6 meter per sekund. Hvis jeg hadde gitt svaret på den måten, så hadde jeg egentlig, hadde vi sier at vi har, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 gjeldende siffra. Så hvis jeg gir det svaret, så blir det som om jeg påstår at jeg kjenner farta med en så stor nøyaktighet. Og la oss se hva det egentlig betyr. Hvis jeg da regner om tilbake til kilometer i timen, så da tar jeg 18,05556, og så ganger det med 3,6. La oss se hva jeg får som svar da. 18,05556 ganger 3,6. Da får jeg 65,40016. Altså 65,000016 kilometer i timen. Så hvis jeg, når jeg blir spurt om å regne om til meter per sekund, gir et svar med så mange desimaler, så blir det egentlig som å påstå at jeg har målt hastigheten i kilometer i timen helt til altså 6 desimaler. Og det har jeg jo ikke. Så det må være en sammenheng når jeg oppgir et svar i en oppgave, så vil nøyaktigheten til det svaret avhenge av nøyaktigheten til den opplysningen som jeg har. Og i dette tilfellet så hadde opplysningene jeg fikk, hadde to gjeldende siffra. Så da holder jeg meg til det. Da sier jeg at ok, mitt nivå av nøyaktighet er to gjeldende siffra. Så da gir jeg et svar med to gjeldende siffra. Det betyr med andre ord at jeg bare beholder de to første siffrene, 18 meter per sekund. Nå skal vi se hva vi gjør hvis vi har flere opplysninger i en oppgave. For det kan jo være at de ikke har samme antall gjeldende siffra. For eksempel hvis jeg skal regne ut arealet av et rektangel. Så har jeg en bredde som er for eksempel 2,5 meter. Og så har jeg en lengde som er 4,15 meter. Så skal jeg ta arealet. Og det er bredde ganger lengde. Så det blir 2,5. Ganger 4,15. Så 2,5 meter ganger 4,15 meter. Og da regner jeg det ut på kalkulator. 2,5 ganger 4,15. Og da får jeg et svar som er 10,375. Der er 5 gjeldende siffra. Så det er alt for mye. For at hvis vi ser på de opplysningene vi hadde. A, der er det 2 gjeldende siffra. Og B, der er det 3 gjeldende siffra. Og da blir regelen at vi oppgir svaret med like mange gjeldende siffra som den opplysningen som har færrest gjeldende siffra. Og det er altså A. A har færrest gjeldende siffra, 2 gjeldende siffra. Så da gir jeg sånn svar. Da må jeg runde av, i stedet for altså jeg har 10,375. Jeg må runde av til det andre siffret, altså det blir å runde av til 10, 10 kvadratmeter. Hvis jeg nå tar det som kan oppstå, det er at vi får, la oss ta et rektangel hvor vi har A er lik 2 meter, og B er lik 4,5 meter, 4,
3 meter. Og da har vi A som har ett gjeldende siffer. Og B har to gjeldende siffre. Og hvis jeg da bruker den regelen som vi så i sted, så tilsier den at jeg skulle gi svaret med ett gjeldende siffer. Men det gjør vi ikke. Vi sier at vi har en grense på at når vi oppgir svar, så er det minimum to gjeldende siffre. Og dermed så når jeg skriver arealet, så er det A ganger B, det er 2 ganger 2 meter ganger 4,3 meter, og det blir 8,6 kvadratmeter. Og da skriver jeg det med to gjeldende siffre, selv om den ene opplysningen, altså den opplysningen med færrest gjeldende siffre, hadde ett gjeldende siffer. Det siste jeg ønsker å snakke om er det med avrunding. Og når jeg runder av, hvis jeg tar for eksempel 10 eller 1,38, hvis jeg skal runde av det sånn at jeg får to gjeldende siffre, så at jeg bare beholder de to første siffrene, så må jeg egentlig se på det tredje siffret, 8, og så se om det ligger mellom 0 og 4, eller mellom 5 og 9. Så jeg deler opp. Jeg deler opp i to bolker. De fire første fra 0 til 4, da runder jeg av nedover. Og de fem, fra 5 til 9, da runder jeg av oppover. Hva betyr det? Altså 1,38, det ligger mellom 1,30 og 1,40. Hvis jeg tenker på de to tallene med to gjeldende siffre, altså 1,3 og 1,4. Så 1,38 ligger mellom 1,3 og 1,4. Det er de to tallene med to gjeldende siffre som er like, som omringer 38, som er nærmest 38 på begge sidene. Og da, hvis man runder av nedover, så betyr det at man runder av til 1,3. Hvis man runder av oppover, så runder man av til 1,4. Så for eksempel 1,34 runder man av til 1,3, mens 1,35 runder man av til 1,4.